vi velkommen til Jegnekameratenes videodekning av NM på Sula 2016. Den ble spilt her på fantastiske Vasse Disc Golf Park på Sula. Og med oss i finalen hadde vi fire fantastiske spillere, ikke sant, Ola? Yes, vi har Håkon Kveseth i ledelsen på 12 under par, og så etterfylt av Ståle Stai heter han nå, og så er det Sølve på tredje, og Jostein Haaland på fjerdeplass, tidligere norgesmesteren. Starter her på hull 1, som er kanskje et av de vanskeligste hullene på banen på Sula. Ja, her vil vi se også de aller beste bare legge seg opp og prøve å ta en treer. Vi ser veldig mange forskjellige løsninger på dette hullet her. Noen går for rollere, sånn som Håkon nok velger her, og mens andre bare legger seg opp. Hovedutfordringen går jo i at OB-en som er markert, eller som er på utsida gjæret her da, på begge sider, er så trang og går så langt oppe mot venstre der at det å gå for kurva blir veldig risky. Så der Håkon kommer litt ut høyre her og stopper i det gjæret bak denne tre rekka som er på høyre siden her. Helt greit å ligge der og pitche seg inn til et par som er noe du er veldig fornøyd med på det hullet her da. Men der hørte Leivo at det var Stai. Stai. Det er det. Han er veldig nøye på det her etternavnet, hvis nok alle sier jo Stai, vet du. Ja, sånn er det. Skal vi se her da. Han går litt røffere, Ståle, ja. Og er nok egentlig aldri god der borte, og lander langt oppe. Det er jo risken, ikke sant? Når du går for det så heftig, så blir du dømt veldig langt tilbake der hvor disken var god sist. Så du får et vanskelig innspill for fire. Sølve da, som var kanskje, hvis du har litt peiling, så kunne du satt han som en av favorittene til å gå i finalen på forhånd, men kanskje ikke så mange som visste det. Ja, han pleier å spille bra på Sula. Her går han OB. Han er fra Volda, som ikke er så veldig langt unna, og har bygd opp et bra frisbee-miljø i Volda. Det er jo bare en times tid eller noe fra Sula, så han er jo nesten hjemmefavoritt han også, sammen med Jostein Haaland her. Norgesmester 2015. Går også for roller. Det ser jo veldig bra ut. Jostein som er kjent for å spille litt sikkert, kommer faktisk med den beste driven her. Det er jo langt ifra birdien, men allikevel så er det et sikkert kast og nesten en sikkert treer. Jeg tror muligens han skal få lukte på en liten birdie der, altså. Vi får se. Sølve her med etter å ha gått OB. Vanskelig innspill for å ta bogeyen. Men gjør et godt kast. Treffer noen greiner på veien her, men lander vel på en 7-8 meter, kanskje. Ja. Ståle her ser vi, han har fått mange meter i forhold til hva han kanskje burde fortjent i forhold til driven, men legger seg opp til en treer her. Håkon har ikke vært OB som det ser her, men velger å ta meteren sin allikevel. Ser han er nøye med å plassere venstrebenet sitt ordentlig bak minien, så han ikke får noe feil. Det blir litt kort innspill der. Skulle nok gjerne hatt han nærmere, men allikevel så burde det være en sikker putt for Håkon dette her. Så er Jostein med beste driven. Ser jo kurva. Gir han et lite rønn, treffer faktisk kurvkanten. Får smakt litt på birdien faktisk. Håkon er fra 8 meter kanskje. Sikkert midt i senter. Oi! Sølve var nærmere vi trodde. Det der er jo bare 5 meter. Ja, det var, jeg husker det nå, at det var ganske overraskende sånn at jeg bommet der. Sikkert ekstra nervøs nå i NM-finalen, og ligger jo innenfor medaljeholdet på en måte, så det er nervøst. Jostein tepper inn par, og Sølve må dra en double bogey på første hullet i NM-finalen. Ser vi det at Håkon øker ledelsen sin med et kast til Ståle, og har 4 kast før de siste 8 hullene. Så tetter det seg også til om tredjeplassen her. Det gjør det. Det er en fight både om bronsmedaljen og så er det en om gullmedaljen her egentlig. Hull 2 her er et sånt teknisk, på en måte veldig skogslignende hull med en gap som du må treffe.
Håkon kaster en rock, tror jeg. Treffer den veggen der som er satt opp nytt av året. De skal jo nå spille 9-hulls finale, og da spiller de 1-6, og så spiller de 16-17-18, som er de hullene som ligger nærmest sekretariatet og idrettsplassen. Gustav får en heldig trekick der, og lander midt i fairway. Ja, Ståle treffer perfekt her og lander rundt 9 meter eller noe lignende. Jeg tror han innenfor sirkelen, altså. Selv om han ligger, ja, selv om han ligger litt til venstre. Så det fint å ligge der. Fikk litt mye applaus, men det var fordi Jonas akkurat hadde vunnet juniorklassen oppe ved klubbhuset. Gratulerer til Jonas. Veldig fortjent seier der. Så her Håkon, han er litt i trøbbel. Det er ganske vanskelig å spille seg inn der. Det er veldig tett med skog, selv om ikke de alltid står så tett, men de står på forskjellige linjer, alle trærne. Så det er ikke mange gapper å finne. Men det skal nå allikevel være mulighet for å legge seg innenfor komfortzonen til Håkon, som er på 25 meter. Ja. Ser ut som han har valgt seg linjen der, og som han skal gå for. Selv med stor komfortzone, så blir vel den ganske vanskelig å få en par på. Og Jostein legger seg opp, spiller sikkert. Han vil ikke ligge på baksiden av denne kurva, for han vet at han spytter fra motsatt side, som han har sagt at han gjør. Og Sølve... Og noen av oss har fått det fart, eller hva, Ola? Ja, hva faen. Ikke erfare det en dag. Justen er på 5 meter på par, så det er greit. Å, det er nærmere vi trodde her også, Ståle. Det er jo en enkel 5 meter. Bra, Ståle. Midt i her. Og tar 2 kast på Håkon. Så det tetser til litt i toppen nå. Svinger mye de 2 første hullene her, og veldig spennende for folk som følger med. Så nå er det altså bare 2 kast mellom Håkon og Ståle, før vi skal spille hull 3, som er... Det våteste hullet som det ikke er vann på Vasse Disc Golf Park, der er det bløtt. Der er det også flere muligheter å kaste. Det er jo, her er det på T-sign, så er det en sikker enhøysrute, men de har også åpnet opp for heisen. Kommer til å se de fleste velge den samme ruta som Ståle går for her nå, men vi har jo en liten luring fra Hammar som nok kommer til å finne på noe annet. Ja. Og før her så var det jo noe sånne hesteinnhegning og masse skvip, og det her hullet har de ryddet opp og blitt skikkelig fint i forhold til hva det har vært. Det eneste er at det er litt bløyt, eller veldig bløyt, men ellers har det blitt et veldig fint hull. Justen går litt for breit, treffer akkurat noen greiner og blir ganske kaldt straffet for det, selv om man legger seg rett ned. Det er ikke et hull som spilles vanlig på det vanlige oppsettet, tror jeg, de har, men det er vel privat område, tror jeg. Men det er satt opp på turneringen, sånn, som det pleier hvert år. Ser vi Håkon her utnytter det at han har veldig stor kraft og kan kaste langt og gå for heisruta over de trærne der. Veldig vanskelig å følge med på, men du kommer til å se de skal komme ned snart. Du hører meg kommentere live at jeg må for mye til venstre. Ja, han var til venstre, det skal sies. Ja. Ja, Jostein ligger jo helt åpent. Ja, og sånn som her kunne vært problematisk før med den hesteinnhegningen, men nå ser vi at det er mye lettere å Jostein bare parkere den. Håkon har en luke der, men han er trang, men allikevel, den er... fullt mulig for Håkon i den puttformen han har vært i år. Bommer dessverre hele kurva. Litt mye vinkel der. Og se, Ståle har virkelig... satt på turboen her. Ja, han har det. Det så ut som det var litt høyt kast i utgangspunktet, men det endte noe bra. Det var sikkert ganske understabil enn disken han hadde. Ja.
to birdies på rad da på stålet, og begynner å nærme seg. Den blir mindre og mindre, den ledelsen til Håkon. Må jo bare si det at Sølve putter med Omega. De Omegaene der, de deilige. Ja, har han et gammelt rønn? Han har et gammelt rønn. De gamle. Jeg husker ikke hva det for noe. Det noe sånn 7 år eller sånn. Men her ser det tett seg enda mer til. Håkon har bare ett kastelig forsprang på stålet nå. Og så er det også bare ett kast mellom tredje og fjerde plassen her. Så dette, det er spenning på høyt nivå. Her har vi et av de krevende hullene. Den er litt endret fra før. Det har vært sikker zone å lande ut på grusen, og den har de flyttet inn på banen og klippet en flott fairway. Mye trangere. Ja, god forbedring av det hullet her, spør du meg, altså. Det har de. Første kastet blir det mye, mye mer press på, selv om det egentlig skal være ganske enkelt å bare heise sånn som Jostein gjør nå. Blir dessverre litt brei da, og lander i OB. Så, men det er også her kan jeg se hvor bløyt det faktisk har vært i helgen, og det ligger fullt av vann rundt tiden, og det har vært veldig fuktig på den tiden der også. Sølve går litt mer rett på linje. Sørger for at han er brei nok, sånn at han lander god. Og har en bra mulighet til birdie derfra. For de som har stor arm, så er det 136 meter, tror jeg det er, til sikker linje over forkurva, og de som går for eagle. Vi har sett Kasper gjøre det, og det er flere andre som har... det er et par til som har gjort i helga. Og her er Kveseth selvfølgelig. Går jo for den. Gjør det, og han snakket med han gjorde det på hver eneste runde også, så det var ikke noe nytt at han dro det opp i finalen. Så han landet litt for mye til høyre der borte, men han var god og lang med god margin. Sikkert 150 meters kast jeg kastet. Ja, det er 144 meter til kurva, så man må ha den lengden hvis man skal... I hvert fall 140 sikkert, hvis man skal gå for den der. Jeg vet at det er flere i Norge som kommer over, men det er jo det å kunne gjøre det hver gang. Og når du får motvind, så blir det mye mer krevende, så man ikke kan på en måte pushe det kastet der da, og må forandre gameplanen. Derfor er det veldig mange som velger å ikke gå for den. Og du blir jo ekstremt hardt straffet hvis du ikke kommer over. Og der var det jo nesten en fotfeil egentlig av stålen, men allikevel legger seg perfekt til det. Veldig bra. Sølve her med den beste av de vanlige driverne. Ja. Kaster pent der, får den avslutning, så legger han seg godt inn på green. Veldig bra. Litt annerledes teknikk på Sølve i forhold til mange av de andre oppe i toppen. Ja. Kaster litt under armen, som er ganske utradisjonelt i forhold til både å få ut kraft og lignende. Men det fungerer jo uten tvil. Det er en grunn på at han spiller som han gjør. Mm. Kan vi se Håkon her fra 15-16 meter kanskje? For Eagle. Bommer der til sin egen og publikums skuffelse. Jostein fra 12-13 meter. Veldig bra putt ut forbi sirkelen her av Jostein. Lett på fot også når han skal hente denne disken. Fantastisk. Vi må jo bare beklage musikken i bakgrunnen også. Det er Leiv fra Trondheim som står for den. Så det må vi bare beklage, altså, den musikken som blir spilt her. Det er jo... Det er ikke noe vi står inne for å si sånn, da. Det vi kan si, det er mildt. Neida, god stemning med musikk fra klubbhuset. Og Ståle bommer birdien her, dessverre, som gjør at han da taper faktisk et kast på Kveseth. Ja, det er jo ikke et godt tidspunkt å gjøre det på, i hvert fall ikke med måten det skjer på. Veldig surt for Ståle, men han er fortsatt på skuddhold da. Kun to kast bak. Etter fire hull spilt, så det er fem igjen, så det er mye som kan skje. Mye kan skje. Så her ser dere, nå er det likt mellom Sølve og Jostein, så det betyr at det er en fight bak og foran, alt jeg vil si. Det kommer også gutter i andre flighten bak, som kjemper om den plassen der. Det gjør det. Så virkelig spennende det også. Da skal vi videre til hull 5, som også er et veldig stilig og vanskelig par 4 hull. Med OB på hele fotballbanen og i vannet selvfølgelig. Og det er tre forskjellige linjer her egentlig, du har en rett frem.
Så har du for noen som går Anheisen svært over fotballbanen, og så har du noen som går Heisen ut over vannet. Her ser vi Sølve går rett frem, og lander vel greit, tror jeg. Han lander godt der oppe. Håkon gikk for Heisen en del på trening. Jeg vet ikke om han gjorde det i turnering hvis han hadde vinden. I finalen her så valgte han ikke det. Det var sikkert litt taktisk også, å legge seg god før Ståle sitt kast. Det tror jeg har litt å si. Og så har det holdt nok litt med at på trening så hadde vi veldig mye vind. Her er det veldig vindstille. Og da hadde vi vind inn fra høyre. Som gjorde at du fikk løftet. Her så vi Ståle, han tokka, eller OB, gjorde han ikke det? Hvis ikke jeg husker helt feil. Få se når vi kommer frem, men det var langt høyre i hvert fall. Og legger seg opp på gresset her borte. Vi hører jo Ola sin live-kommentering her, så det er jo så viktig vi trenger å kommentere noe i ettertid. Ja. Så han la seg da opp på gresset da, som sagt. Yes. Håkon med en rock her. Ganske rask disk egentlig. Den kunne jo vært en putter her, men... Stopp. Jeg er kjempeheldig å stoppe de tre der. Hadde vel vært ganske solklar oppe, ser du? Innser deg selv også at det ikke kunne gått verre. Jostein var ganske kjapt der, så vidt jeg fikk han med, men legger seg fint inn på green. Det er et av de lettere par firehuller på banen, egentlig. Det er ikke... Men det er likevel et hull som faktisk kan straffe mye. Men de to kastene man skal gjøre er noe av de... er ikke veldig vanskelig kast sånn sett, men det trigger mye med at det er vann rundt hele, og også på putten. Mm. Og mye OB som gjør at det på en måte... det blir mye mentalt da. Veldig. Så Ståle lå god her i, på innspillet. Og legge seg opp til en 11 meter, men... Rett i vannet. Rett i vannet. Og en sikker bogey her, mens Håkon ligger til en sikker birdie. Er nok mye i den finalen som blir avgjort her. Han gratulerte vel nesten Håkon der, faktisk. Husker jeg at han gjorde mellom de hullene her, så... Men... Det er fortsatt mye som kan skje på de siste hullene. Det er det. Det er vann og mye andre utfordringer som venter. Ståle må tappe inn bogen sin da, mens Håkon etter et litt heldig trekick får en veldig enkel birdie. Ganske annerledes kurver også det spilles på her. Det er noen veldig gamle som på en måte kom før discatcheren til Innova kom. Har jeg hørt noen rykter om, sånn type pro-type til de discatcher-kurvene. Ja. Så de hektes mye på en sånn mutter nederst, men, så man må gå rette på mye på settinga underveis, men for all del. Funker de? De funker. Så her ser dere forskjellen nå. Håkon har fire kast på Ståle, det begynner å bli ganske mye, og de følger tett bak de to der. Mm. Da har vi kommet til Møkkishullet, som er oppkalt etter Espen Friis B. Møkkis. Og ble jo oppkalt etter han fordi han var den eneste som klarte å komme over i gamle dager. Det har endret seg med disk og nye teknikk og sånne ting, så nå kommer de fleste over. Eller de fleste av de gode kommer over da. Nå fikk de veldig tunge forhold her med masse motvind i, her. Håkon velger en godt og overstabil PD2, tror jeg det. Og ruller litt mot vannet, men blir liggende god der og jubler for det. For egentlig, her er litt sånn man kan ligge, holdt opp å si, hva er det noe de kaller bullets eye, innenfor 3 meter, og allikevel ha en ekstremt vanskelig putt. Ligger man kort rett foran kurva, så må du putte oppover på 3-4 meter, som gjør at putten fort kommer ut igjen, og du fort kan bomme. Ståle er ekstremt høy her på drive. Og han mister jo bare fart og faller dundre venstre. Og heldigvis nok lengde til at han lander god i hvert fall. Rett foran der Sølve ligger, som dere ser. Et veldig tricky hull når det er mye vind. Og både på drive og på putt. Det er vel 100, hva er det for noe? 136 meter eller noe? Det tror jeg det stemmer. Ståle her også må velge en forhånd på vei inn. Det er vel et hull som har... Det er kanskje det hullet på banen hvor det har vært flest tosiffra tall på i løpet av turneringen, vil jeg tro.
Det hørtes riktig ut. Det er vel noen 14 og 15 som ble spilt på det hula her, faktisk. Det handler om at man bommer fra 10, og bommer man fra 10, så må man ri til, eller velge å gå fram 3 meter og stå dårlig til. Så står man og kaster i vannet et par ganger. Siver Håkon her legger seg opp og tar paren sin. Ville nok ikke gjort det med mindre han visste at ledelsen var stor, og jo færre hull Ståle har muligheten på, jo bedre er det. Her ser vi det jeg snakker om. Altså hadde det ikke vært vann der, og just det måtte stått enda nærmere, så hadde det blitt enda mer krevende putt. Selv om man egentlig ligger nå på 4-5 meter, så er det utrolig krevende når du skal putte så rett opp. Også der så er det vanskelig å putte når du putter mot vannet, og du vet at hvis du bommer, så ligger du ned igjen. Stemmer det. Det er trikk i hull. Ser vi her. Treere på hele gjengen, bortsett fra Jostein, som må ta til takke med en bogey etter tre putting, eller to putting i hvert fall. Så nå snur vi nesa tilbake igjen mot klubbhuset, og vi skal spille 16-17-18. Her er det også veldig trikk. Nå er det ekstremt mye vann. Vannet steg jo nesten bare 2 meter bare på helga, ser dere her. Nei, det var jo nesten så du ikke kunne gå over broa uten å bli bløt. Det var det, og her er det jo flere ruter. Du har denne her som Sølve treffer perfekt rett på. Du har en svær N-Ice eller foran rute som kanskje fleste delen spiller for. Og så har du en Heis-rute som garantert Kveset kommer til å gå for. Det er sant. Det er flere som går den. Du tenker den største armen for å kunne gå den ruta der, men fordelen er at du holder deg i hvert fall inbounds hele veien og slipper å gå ut over OB-en da. Sånn som vi vet at Ståle mistet vel seieren på i fjor, så med å ikke komme inn på god zone når han gikk spilte foran. Du ser han spiller backhand i år. Jeg tror han fikk i hvert fall en femmer, om ikke en sekser her i fjor, da han gjorde litt all av det han fant på å gjøre nå. Så kanskje det er et lite hull som Ståle sliter med, hvem vet. Det er ofte at man risikerer å få motvind her, og på en måte sliter med å komme inn på de som kaster foran. Nå er det ingen her som kaster foran, litt unormalt faktisk, eller at man ser det. Og så ser man også vannet her som ligger til venstre her i kurva. Mange må ta casual der, og da ender man opp på en 15-meters putt i stedet for en 5-meters. Utrolig bra putt av Håkon. Her viser han hva han har inne på grinen. Syke mann. syke mann. Jeg skulle ikke være nå, faktisk. Det ser jo meg fint. Ståle her også. For 4 år, blir det ikke det? Jo. Traff greina på veien, det er en smule heldig, men setter opp et show her. Utrolig bra. Toer her oppe på Sølve, og jagger med en liten toer på hålet nå. Jeg trodde nesten Jostein skulle legge seg opp her. Det var jo mer enn 5 meter, så kunne jo... Ja. Han kunne jo faktisk vurdert det. Kunne vurdert det. Så her nå begynner det å bli speed i feltet her, i hvert fall. I ledelsen. Det gjør det. Før vi skal spille hull 17, som det har vært en liten endring på i forhold til tidligere år. Tiden er flyttet litt mer lenger bak og mer til venstre. Og det spilles nærmest som en øy. Du må lande god for å få lov til å fortsette. Hvis ikke, så er det droppzone. Lander du OB bak kurv, eller hvor enn du lander OB, så går det rett til dropp. Her er det mye OB også. Altså, man må lande til høyre over grusveien for at man skal være sikker. Se, Håkon går alt for breit, lander OB og med god margin, nødt til å gå til droppzone. Ja, det er kanskje det kastet man risikerer å ende opp med på det hullet her, og ikke få nok trykk over når man går den linja der. Jostein går litt lavere og klarer å treffe litt bedre, men allikevel blir litt for kort. Ja, det er. Så det er blitt et vanskeligere hull. Det var delte meninger om det egentlig var et bedre eller dårligere hull. Det var det. Jeg vet ikke, jeg synes kanskje det var litt hakket kulere. Det var i hvert fall litt mer, du måtte kaste litt hardere, og det var litt mer trøkk. Ja, jeg synes det var motsatt. Jeg synes man blir forferdelig straffet når man egentlig går ut på 5 meter, og så ender man opp med 50 meter i stedet for. Så, men smak og behag.
Og vi skal ikke sette noe tvil på om de har gjort en bra jobb med banen, for den var helt veldig fin. Helt toppstand, altså, og veldig, veldig sånn profesjonelt med fairways, og på en måte det var godt klippet, og du følte at du var på en ordentlig bane. Ja. Det mangler bare litt jobbing rundt tiden, så det en av landets beste standarder på banen. Ståle legger seg opp til trea der, sa vi, før Sølve skal putte for sin mulige birdie. Og vi stopper der i tre. Justen her, det var ikke en meget bra putt, dessverre. I kampen om kampen om bronsa her, så er det viktig med hvert kast. NM er over, eller? Påpeker at NM her er over, Jostein. Jeg prøvde å fortelle han det på forhånd før finalen, men han valgte ikke å holde helt ut til hull 17 da, så det... Ja. Nå ser dere, nå har det blitt litt speed i feltet her, og plassene er egentlig allerede satt. Nesten før det siste hullet. Det kan skje mye på det siste hullet, men av disse gutta så blir det ikke store differansen. Nei, at det skal svinge fem kast mellom Håkon og Ståle på siste hullet, det... Det trenger ikke være hemmelig at de ikke kommer til å gjøre det. Nei. Så her... Her er det også mye tricky greier. Det er en... utradisjonell OB i midten der, som Sølve treffer midt i her, og du har en Mando, og det er OB over hele banen på venstre siden. Så det er mye elementer, men de som kaster langt, så er det egentlig ikke et veldig krevende hull, sånn sett. Kommer litt an på vinden, så klart. Det gjør det, men så som Ståle her også, kaster en lengde og lander god, men du kan få cut-roll hvis du vil for mye, og disken flipper for mye. Og du kan også risikere at du ikke flipper for mye, alt det, hvis du sier at han ikke flipper. Det er vel de vanskeligste elementene for de som har en god trøkk. Det er satt en del igler her. Den kommer jo aldri inn igjen. Nei, det er ikke satt en del igler, det var bare én. Nei, Peter hadde, Kasper hadde, og Kveset hadde vel i hvert fall én. Så det er faktisk en del igler, vil jeg si, når det er flere enn to. Ja, det høres, kan være enig i det. Ja. Ser vi også at Jostein skal prøve å gå over, selv om han aldri gjør det, pleier å legge seg opp. Men, ja, ja. Snakket om det før han kastet, men det funket jo ikke dessverre. Burde nok holdt etter gameplanen din der, Jostein. Ser vi gutta diskutere litt om hvor Håkon sin disk gikk ut. Blir dømt rett i krysset her, cirka. Det her, liksom? Ja. Har jo i praksis ikke så veldig mye å si nå som det er avgjort, men det er viktig å gjøre ting ordentlig. Ja. Nå går han jo en rute jeg ikke trodde han skulle gjøre, og gå inn der. Jeg hadde jo tippet han skulle gå en heisen. Men treffer jo perfekt her. Det ser jo nesten ut som at han var nærmere å gå i år. Og vet nok med sikkerhet her at det skal heves en kongepokal etter hvert. Sølve fra OB, Sona som jeg snakket om, blir litt brei. Blei litt brei, du. Men likevel, ligger til en fin putt. Jostein også var OB, men jeg ble dømt her borte. Så det... Han gikk foran. Ja. Det er et greit hull egentlig. Selv om han går OB, så er det veldig store muligheter for å få paren. Det er ikke et vanskelig innspill, altså ligger man safe på første kastet, så er det... Ja, du har på en måte, terrenget er litt på ditt eget lag, på en måte, det heller mot deg når du spiller mot kurv. I tillegg så er det et kast man skal sette 10 av 10 ganger når man ligger safe og langt her. Det er ingen utfordringer egentlig. Selv om jeg bommer på putten dessverre, men... Sikrer seg bronsen etter solid finalespill og en god avslutning på NM. Og Jostein spilte seg litt ned dessverre. Og de vet det at Ståle hadde lyst på det gullet her, men det gikk ikke i år heller dessverre. Så er det jo bare finpussen. Han sa denne her, setter han, sa han. Og det gjør han. Ja! Ja! Ja!
Norgesmesteren i åpen klasse 2016, Håkon Kveseth. Jeg har fått takk Jostein og Jarnes i spissen for arrangørdelen. Det var, jeg har ikke vært der før, men helt klart beste banen jeg har spilt. Så må jeg få takke Hamar Frisbee Club og Kasper og Knut, som daglig treningskompiser. Uten det så blir det dårlig futt på trening, og det der jobben gjøres. Og takke alle som jeg har spilt med. Og alle som har vært og backa opp, og miljøet rundt er helt supert. Og hilse hjem til fru og familie. Det, da tør jeg mest med. Vi snakkes på banen. Takk, takk for meg. Da det bare å gratulere Håkon med seieren. Og vi gleder oss jo allerede til neste år, eller hva? Det gjør vi, vet du. Det blir et flott nytt år for norsk frisbee, og et flott nytt år for Jein-kammeraten, ikke minst. Det gjør det. Som skal stå på. Så det bare å følge med, og vi ses jo på banen, som Håkon sier. Vi gjør det. Vi tar og bruker Norgesmesterens egne ord. Vi ses på banen.